Ok? Bye bye, sier det til meg. Det var hyggelig å ha deg ombord, Petter. Takk skal du ha. Går det bra? Ja, det går fint. Bra, ha det bra, da. Ha det bra. Neste forglatt her. Forglatt. Ha det, Petter. Ja, ja, det har vært en kjempereis med Petter. Nå blir han her med trynings. Ja, ja, du fikk i hvert fall med deg værgudene, Petter. Ha det bra! Ja, ja. Da dro de. Og jeg har gitar, Morgan Cain, sjokolade. Og det er alt jeg trenger for å leve her. Om to timer ble jeg hentet av pingvinene. Og da begynner mitt nye liv. Ja, det er spesielt å slippe barnebarna løs på egen hånd. Men en gang i livet så kommer den tiden også.